skjønner jeg ikke hva du sier. På det nåværende tidspunkt. Betyr det nå i overskuelig fremtid? Når er det? Du prater og du smiler, ja du skravler, men jeg tviler. Det kan ikke være meg du snakker til. Jeg sier hjelp politi! Hjelp politi! Arrester ut av hva der du snakker meg forbi. Jeg sier hjelp politi! Hjelp politi! En politiker. Jeg vet jeg har ikke stemmerett, men likevel er det du sier viktig for meg. For selv om jeg er ung, så har jeg folkevett, om det har noen betydning for deg. Et bærende organ, betyr det avis i inneværende år? Blir det presis? Du prater og du smiler, ja du skravler, men jeg tviler. Det kan ikke